Hei alle sammen, velkommen til en Pokémon-video med fortsatt de samme gutter fra siste gang på åpenvis. André, Kristoffer, nå husker jeg ikke navnet hans. Thomas. Stellan, Grand Treshov og Kasper. Det meg også, ikke sant? Nei. Så, la oss gå, og skjermen kommer opp nå. Og i dag, eller ja, i dag og dag, altså i dag så har jeg på hette. Der er en, nok en gang en Odish. Nå klarte jeg så klart å bygge opp skjermen på en eller annen måte. Så da må vi ta og hoppe ut. Og så går vi inn i den her. Slik. Denne Odishen er i 806. Det er ganske høy Odish. La oss... De har bare ler, han der... Han ler. Jeg tror ikke han har... Hvorfor lå du? Jeg lo når du... Altså, jeg ble helt satt ut av Odishen din. Ja, høy, ikke sant? Ja. Uansett, Odishen min var i 806. Det er ganske høy Odish. Forhåpentligvis så bruker ikke jeg ganske mange forsøk for å ta den Odishen her, for jeg har ikke så veldig mange pokeball. Og jeg fikk det på første forsøk, og Odishen til Andrea, han stakk av. Men jeg fikk i hvert fall 110 XP, og det er greit. Og Andrea fikk jo et egg nå. Er det 5 kilometer egg, eller er det 2 kilometer egg? 5 kilometer egg, jeg fikk bare mjøt. Bare? Nei, det er kjedelig, sorry. Mjøt er fint, men det er kjedelig. Så det som er planen nå, det er å da fortsette rute fra siste gang. Og var det veldig mye som skjedde på mobilen. Jeg fikk en varsel på Clash Royale. Noe jeg også, det er den siste sikkert. Så vi går ned her. Sånn dere sikkert fikk med det i forrige episode, eller for det som er nye. Så i dag når jeg filmet det, så er det et Odish-spawn. Eller Odish-spawn. Jeg er ikke så veldig happy for det, fordi... Heller, jo, kanskje, for nå har man sjans til å få høye Pokémoner, og det er greit. Det er veldig greit. Skal vi ta og fokusere litt på det? Du må gå nå. Du skal være med meg. Du skal gå med meg det nå. Skal jeg det? Sånn, skal du også må du komme litt nærmere, så synes du ikke bildet, vet du. Sånn, ja. Så hva gjør du da? Nei, prøver å fange Pokémons. Har du fått noe bra? Ja, nei, egentlig ikke. Ikke? Ja. Hva er det beste Pokémon du har der? Nå? Ja. Jeg må Peron bare. Hva Peron? Hvor høy er den da? 1155. 1125? 55. 55, hva Peron? Ja. For dere andre som ser på, hva er den høyeste hva Peron dere har? Kommenter nede i kommentarfeltet. Så det var veldig gøy å se om dere har høyere hva Peron enn han, eller hva Peron enn han er. Min tror jeg er oppe i... nesten 2000. Jeg er litt usikker. 1800-1700, jeg er usikker. Så da går vi til de folka her som prøver å komme seg unna. Begynner med deg da. Hva er det største Pokémon du har, Kristoffer? En Gyarados. Hvor høy er den? 1675. Det er ganske høyt det, Kristoffer. Ja. Hva med deg, André? Min beste. Din beste? Gyarados 1906. 1906. Wow. Det er ganske høyt, altså. Ja, vi får ta og høre med han her. Vi får ta rundgang her, da. Hva er dine største Pokémon, Stellan? Den er ganske tragisk. Den er jeg opprettet nylig til å finne den. Det er den høyeste du har nå. Ja, det er den mange. En Magneton i 495. Ja, det funker. Altså. Det ble tragisk. Nei, men det er bra det også, da. Hva er med deg, Grand Treshov? Hva er din høyeste Pokémon? Du, jeg er ikke god i Pokémon, det kan jeg... Nå er det jeg spurte, men jeg spurte ja, bare ja, men du, jeg spiller ikke Pokémon ofte, så min er en Golbat i 667. Ja, hvorfor? Du er høyere enn Stellan, da. Ja, ja, det er det som teller. Ja, det er det som teller. Det har akkurat vært 520, da. Ja, det er 520, men Grand Treshov har i hvert fall høyere Pokémon enn det Stellan. Og legger merke til at Grand Treshov, han spiller ikke Pokémon så ofte. Han spiller en gang, blant når han sitter på do, tipper jeg. Ja, hva skjer grunn? Nei, det er noe spå. Men da har dere sett det, da kommer skjermen til baken, og det har ikke skjedd så veldig mye mens vi har gått. Det er en Spearow, en Weedle, Horsea, Drowsy, Krabby, Odish, og en Hypno, og en Caterpie, tror jeg den heter, som skal være her i natten. Jeg kan si det sånn om det spawnet her. Jeg kan si sånn at jeg føler at det spawnet går opp like mye som det gjorde på når det var et nest, synes jeg. Det er min mening.
Når det var skilpadder, så spåner det opp i hvert fall fire skilpadder i løpet av en liten, altså, liten runde du tar. Nå så føler jeg at det ikke er så veldig mye å finne da. Nå blir det lyst igjen. Og når vi snakker om at ting spåner opp, så spåner det opp i Odish. Denne Odishen er ikke like høy som sist gang. Den er høy nok i 756. 756, og det lyset her var litt der. Har vi litt bedre lys. Ok, vi tar og snurrer. Sånn der. Dette blir bra. La oss telle igjen da. 1. 2. Tipptopp, perfekt, tipp opp. Yes! Det var bra. Veldig, veldig bra. Jeg vil gå inn her, for her var det litt mer skygge. Da har vi med Kristoffer i bakgrunnen. Og så har vi... Hvorfor? Jeg har så dårlig hukommelse. André. Og så husker jeg. Ja. Thomas. Jeg har veldig dårlig hukommelse. Jeg har egentlig hukommelse som en gullfisk. Faktisk. Dårlig, faktisk. Gullfisk kan læres opp. André og... Nei, nå... Ser du, noen glemte jeg det igjen. Denne hypnoen her er i hvert fall i 269, så jeg tipper at folk slår den der. Nei, og så klarte jeg ikke det. Vi prøver igjen. Og... Det der klarer vi. Skal vi se om vi klarer. 1, 2, 3. Nå er jeg flaks med, og nå er jeg flaks. Hva er han heter igjen? Thomas. Thomas. Jeg må tenke på Thomas toget. Thomas. Ok, Thomas, André, Thomas, André. Ok. Jeg lover dere, etter 2 minutter så har jeg glemt det. Ok, vi går videre. Det er en kjelder i nærheten her. Vi nærmer oss ved Colaplassen. Colaplassen er et fin plass, det. Grunnen til det heter Colaplassen, det er egentlig på grunn av at hver gang jeg er i Frognerparken, så pleier jeg å drikke brus, jeg drikker cola. Og der er det stedet jeg alltid drikker cola min, derfor har jeg oppkalt den Colaplassen. Nå skjønner jeg. Nå skjønner du det, Stelan. Så det er mange som vet hva Colaplassen er, og så er det noen som ikke vet hva det er da. Men nå vet dere det da. Skal vi se her. Jeg håper på at jeg får noe ut av de her pokestoppene her. Som jeg sa, jeg trenger jo pokeboller. Fordi jeg har en eller annen grunn brukt opp veldig mye her. Og det er ikke bra. Det er en Odish, så klart. En Odish som skal spåne opp her etter en sted. Allikevel da, så er det ganske mye drowsier da. Jeg synes det spåner mer i Weedle nå enn det gjorde før. Men jeg er fortsatt litt usikker da. Vi får se da, om vi klarer å finne den Odishen her da. Det hadde vært konge, hvis man finner den. Litt usikker da. Ja, det. Er vi inne for det der pokestoppet? Det er vi. Vi snurrer, vi får 2 pokeball, 1 hyper potion. Og vi får se hva vi finner i neste, hva vi får i neste pokestopp da. Skal vi se, det er nedover er det vi skal dra. Jeg klarer ikke alltid å... treffer riktig her. Det er en Krabby i hvert fall. Denne Krabbyen her er i 477. Det er også en rød sirkel. Eller er det oransje? Jeg tror det er en mer oransje sirkel. Jeg klarer jo ikke treffen da. Det gjør jeg jo ikke. Fordi... Der da. Der da. Kom igjen nå. Krabby, vær snill mot meg nå. Skal vi se om vi får den. 2, 3. Ja. Se her. Det er veldig bra der. Slipper å bruke så mye pokeball. 150 XP fikk jeg også. Transfører vi den. Det fikk vi ikke lov til, tilbys. Ok, samme med det. Skal vi ta og gedre denne her pokestoppet her. Og da tipper jeg at jeg skal gå over denne broa her, for det er sinnssykt mye pokestoppet på veien der. Og pokestopp og pokeball. Vi får se om vi faktisk finner noe de skjer. Jeg er litt usikker. Det er i hvert fall en drowsy som spånet opp i nærheten her. Prøv å ikke få med så veldig mye statue, fordi man skal ikke ha med så veldig mye statue i bakgrunnen. Men det skal funke. Der spånet Odish. Odishen er i 79. 79 faktisk. Og så bommer jeg på en 79. Ok, vi prøver igjen. Ikke være hissig nå. Fordi da... Skal jeg love deg at jeg transferer deg med en gang. Noe jeg kommer til å gjøre uansett da. Sånn igjen. Jeg får virkelig ikke tatt den auditionen. Den her var veldig rar å ta. Sånn. Great. Nice. Eller bra. Eller supert. Eller hva man vil kalle det.
Bare ikke hoppe ut da. Vær så snill, ikke hoppe ut. 160 XP. Ha det bra, Oders. Jeg er ikke vits å ta vare på deg. Her kommer vi til en pokestopp og en Drowsy som vakter denne her pokestoppet her. Men jeg vil jo ikke ha... Jeg er jo ikke her for å finne Drowsy, det er jeg ikke. Nå fikk jeg 3 pokeball da. Og nå ender vi snart på slutten av Frognerparken. Og på slutten av denne episoden her, jeg skal bare ta og gedre dette siste pokestoppet her. Så blir dette her en ganske bra gathering av pokeball. Oh, nice. Da er episoden ferdig for i dag. Jeg håper du likte videoen. Hvis du likte den, ta og lik videoen. Hashtag tommel opp, så pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Sjekk ut André på YouTube. Og ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi det setter pris på. Også kan du bli en del av linselysene, så snakkes vi. Ha det bra. Boop!